dagen etter vi hadde gifta oss, så var min kone veldig opptatt av dette med navn. Så hun var sånn, skal jeg ta ditt navn? Skal jeg ta ditt navn? Skal jeg ta ditt navn? Jeg var sånn, what? Slapp av nå. Nå har vi akkurat gifta oss, brukt masse penger på det. Og sånn, rent juridisk så tror jeg at jeg nå eier deg. Så hva du velger å hete, det får bli opp til deg liksom. Om det er blomst eller bøtte eller hva du er keen på. Men, ikke sant? Men hun fortsatte å mase, for hun er fra Sverige. Så hun var sånn opptatt om hun skulle ta med sitt navn inn i vår slekt, i og med at vi bor i Norge og sånne ting. Så det var 3 måneder med mas, med sånn, skal jeg ta ditt navn hele tiden. Helt frem til hun sa, elskling, vet du hva, jeg har bestemt meg, jeg skal ta ditt navn. Og det høres jo litt søtt ut, men nå heter jo begge Bjørn Henning. Ikke sant? Og det er det man må unngå, ikke sant? For det er bare forvirrende. Jeg er ikke noe søtt i det hele tatt. Jeg har spart noe på den dørklokke, men bortsett fra det så er det bare stress. For jeg aner ikke hvilken post som er til meg. Og nå har jeg møtt opp på 2 gynekologtimer og bare fikk innkallelse. Jeg har et utslett i rumpa dere kan se på, for så vidt. Men så forandrer man seg som person. Altså, man gjør det. Hvis man har vært sammen noen lenge, så forandrer man seg på sånne småting. Og en del av de er litt sånn upraktiske. Altså, en av mine småting var det at i begynnelsen av mitt forhold til min kone, så likte ikke jeg bearnésaus i det hele tatt. Det synes jeg var skikkelig kvalme greie. Det var utrolig ekkelt. Men etter 7 år, der var hun konstant har fôret meg med bearnés. Sånn uavhengig om det måltid egentlig har trengt bearnés. Sånn, oi, havregryn og bearnés, det var jo kvalme greie. Ikke sant? Så hun holdt på sånn, og etter 7 år med det, så ble jeg sånn, vet du hva? Jeg liker bearnés jeg nå, rett og slett. Så det har forandret meg litt. Det er ikke så upraktisk. Men så var det dette her med at hvis vi var ute og kjørte bil på vinteren, og jeg skulle kjøre, så satt hun seg inn på passasjersiden. Og så satt hun på setevarmere til begge to. På maks. Ikke sant? For det er noe jenter har lest om at gutter skal helst være litt klamme i skrittet hvis de er ute og kjører bil. For det har de lest i Starlet eller Hesteklubben eller noe bullshit. Men nå er ikke det sant. Men det har nå gjort at når jeg kjører bil alene også, så må jeg ha på den forbanna setevarmeren. På maks. Ikke sant? For jeg føler at nå skal jeg ut og kjøre bil. Det er ikke trygt for jeg svetter i pungen. Ikke sant? Og det er litt upraktisk. Men det mest upraktiske nå er faktisk dette med søvn. Fordi jeg har sovet ved siden av min kone så lenge nå at jeg får ikke sove hvis jeg ikke sover ved siden av min kone. Og jeg vet at det er flere som har det sånn. Faren min har det akkurat på samme måte. Han får heller ikke sove uten min kone. Så det er noe genetisk da, sikkert i vår slekt, tror jeg. Så vi får se hva det er.